Forville meg inn i sinnet mitt. Noen vil kanskje si at jeg tvinger meg inn i ingenting, men det er nok mer når jeg driller meg inn i minnet ditt. Stiller meg inn og finner ditt mindblowing shit som tvinner deg inn i virvelvind. Min karriere den fikk aldri tatt av, men holdt alltid takta. Og om du tror noe motsatt er du vant i fakta. Har falt og vakla, men jeg reist meg opp. Finn veien ut og heis meg bort. De kan ikke noe, men folk er beste å kritisere. Jævla dritt samfunn er de fleste er viktig per. Den gjentar seg, har du lest opp på historien? Om jeg har rett, så må jo resten være schizofren. Du tenker sikkert han der burde ha vært lagt inn, men er det virkelig ikke noe mer enn et faktsyn som ser med klarhet et psykopatisk maktspill som gjør dem på vakt blind og sørger for at pakk svinner? Sånn rør er dem som trekker av og slår. Så jeg opplyser dem som vil bli vekt av et bål. Omringa av mørket, jeg får treff dem jeg når. Om jeg dør av alderdom, blir jeg drept av et år. Men tid er illusjon, så ingen egentlig dør. Men hvem av oss kan si at vi var levende før, når vi dro ned videre i et fornedrende kjør? Og mangler empati når det meddeles død. Ei trøst her i livet blir det første som spirer. En objektiv sannhet jeg ønsker å vite. Ser opp som en ned, er det største elite. For alt er relativt når det spørs hvem som kikker. De ser på meg som jeg var fattig bunnslim. Gjør som de sier, jeg har ikke villa tatt i hundskitt. Ytringsfrihet vil få et praktisk munnbind. En katedralbygger klatrer Axis Mundi. Demo.